Oh, Penne. Da er det 15 sekunder start. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fyrverkeri blir så spesielt sport for meg. For det er så intenst. Jeg har sagt det noen ganger at det er som å være storforelsket. It's a drug. If you're at home and 2 months without sled under the feet, so you get nervous. That's the moment I ask me why. Why I don't get surf in Hawaii or... I come from down in the valley where Mr. when you're gone. Jeg har tatt med Bruce Springsteen, han liker jeg på. Det er sånn minidisk da. Særlig når jeg blir litt sliten selv, så er det fint å ha på litt musikk. Sånn bakgrunnsmusikk. Da er det liksom heppa over hodet med sånn underkant rundt. Da er det liksom bare deg og bikkene innover. Og Bruce. Ja, Bruce, ja. Det har vært sånn psykisk tungt, for det har gått så sakte. Det var sånn foksende å vinne imot, og man har følt seg litt oppgitt i flekken. Men jeg ser jo, det har jo gått opp. Det er helt ok, altså. Hei! Hei! Takk for sist. Takk for sist. Jeg står litt trøtt ut når han kom inn. Men nå sjekker jeg for å se om jeg har fått noe M-muskler, eller noe vonde sene, eller noe sånt nå. Men det viktigste er å sjekke at de har spist og drikke, og at de liksom ikke har fått en lungebetennelse eller en tarminfeksjon. Sånn, det er jo det aller viktigste. Alt. Men denne var kjempefin. Her var det ikke noe som var vondt. Hun er klar. Kom igjen. I realized that one of my lead dogs are limping 300 kilometers only with 6 dogs in this conditions, weather conditions. You break this dog only for myself, that I see the finish line. I said, okay, I quit the race. It's better for the dogs. And now after the race, I think it was the right decision. I come back. I come back and with a better team, with a better training, and with a new strategy, and with more power. Av og til er du høyt oppe, kjører forbi en spanser, helt, åh, det her er rått, åh! Og så kommer en spanser forbi deg, da synker du helt i botten.
Nei! Jo, da kommer de negative tankene. Hva er det her for noe? Hvorfor er jeg her? Nei! Tenk alle pengene jeg bruker. Tenk hvor mye jeg vekker familien. Tenk, hvorfor gjør jeg det her? Og så gjør du for mye utspann, så høyt oppe.